Det derfor du bør dra. Beklager. Men hvis jeg skal reise noe sted, så må jeg ha noe fornuftig der å gjøre. Det derfor jeg kjører strøbil på Elverum. I've got a long history of good reasons for all the things I've done. Hun vil ikke snakke om Nilsson. Hvorfor vil hun ikke det? Kan du ikke tenke deg det? Det aldri kult å bli behandlet nedlatende av folk uten boevne. Nei, jeg kan ikke det. Hvis jeg var deg, så ville jeg bare la det her ligge. Det jo bare et navn. There's nothing I can do about it now. Jeg satte tapetkniven ned etter kroken, satte skrapa innunder, og dro til. Mer blått. Blått med hvite skyer. Man skal alltid være forsiktig med å si at folk må gå på teater og se et eller annet, men akkurat i dette tilfellet så tror jeg det risikabelt å la det være. Noen har malt en prær, og så har noen drikket han til. Jeg sier, Yippie-ki-yay!